Hallo, alle sammen. I dag skal vi spille litt GeoGuessr sammen. Og jeg lurer på om vi skal prøve å ikke bevege oss sånn alt for mye bortover, men vi kan se litt rundt og kanskje bevege oss noen hakk fram og tilbake. Så vi kan se veldig masse planker og byggmateriell rundt her. Her står det en stolpe. Helt borti der kan vi se et bygg. Og dette bygget er Emre Tas. Så dette bygget er hvitt med blått på. Vi kan også se i bakgrunnen her et par siloer. Og så er det masse grønne trær. Det her er et litt vanskelig sted. Det er veldig masse åpent landskap her, og vi kan se noe fjell i bakgrunnen. La oss gå litt videre for å se om det hjelper oss. Det ser ut som skiferstein til å bygge hus. Kanskje det skal brukes på dette huset? Eller kanskje her? Hvem vet? Vi fortsetter litt videre. Her står det også Emre Tas. Jeg er litt nysgjerrig på her. Dikat Allan Saat. Det høres ut som det kan være kanskje litt sørlig land. Det ser jo også litt sørlig ut med en god del av disse trærne. Skal vi se. Det er jo ser ut som bygninger som er bygd et sted hvor det er veldig varmt. Så det kan hende vi er litt sørlig, for å si det sånn. Vi fortsetter litt videre. Så utrolig masse skiferstein. Skal vi se. Det her hjelper oss ikke så veldig masse. Veldig, veldig lang vei. Og masse landskap som ikke har noen ting på seg. Så ser vi skilt. Skal vi se. Det er en busk som står ved veien, og så har vi et skilt til venstre. Langt borte i horisonten kan vi se litt bygninger og lyktestolpe eller lignende. Det er også flere bygninger her, også en rad med busker. Skal vi se. Jeg vet ikke om vi får så veldig mye mer informasjon. Så kanskje vi skal prøve å gjette. Oi, her står det noe. 1912 Sokak. Og så et eller annet her. Skal vi ta en liten tur bortover her for å se, før vi gjetter. Sevre Koruna kontroll et eller annet.
Så her har vi da et hvitt bygg med svart dør, hvite vinduer og brunt tak. Dette er et veldig vanskelig sted, så kanskje vi bare skal gjette. Jeg lurer lite grann på om det her kan være rundt dette området. Muligens. Skal vi gjette? Bare krysse fingrene og sjekke. Så, da klikker vi guess. Ok, det var feil. Det var langt unna. Det var i Tyrkia. Ok. Det var egentlig landet ved siden av, så det var ikke kjempefeil. Da går vi til neste. Ok, hvor er vi nå? Jeg ser at vi er i en rundkjøring. Dette er en rundkjøring. I midten av rundkjøringen er det gress. Det er også veldig mye gress utenfor veiene her. Og det er veldig fint gress. Veldig flatt og fint. Vi kan også se veldig mye skog. Og et skilt. Et gult skilt. Ped Xing. For meg så høres Xing ut som kinesisk. Kanskje. Det første jeg tenker er kanskje Kina. Kanskje Kina på grunn av Xing. Vi får følge med og se om det stemmer. Let it snokes. Brekk.org. Let it snokes. Jeg tror Kina ikke har mye engelsk. Let it. Det tror jeg ikke er Kina lenger. Så vi får gå litt videre. Speed limit 15. Det kan kanskje tilsi at er det miles, eller er det kilometer? 15 kilometer, eller 15 miles? Ped Xing. Oi, her var det veldig, veldig fint. Så her kan vi gå bortover denne gangstien, hele veien bort, og stå på denne broa, og se utover vannet, akkurat som disse menneskene gjør. Disse to menneskene står og ser på vannet. Skal vi se. Da går vi litt videre. Så her er det en parkeringsplass. Så hvis man kjører, og man har lyst til å stoppe, så kan man kjøre inn her og parkere. Dette kalles å parkere. Parkere bilen. Så her er det 1, 2, 3 som har parkert bilen. Denne personen kjører forbi parkeringsplassen.
så de har ikke tenkt til å parkere. Dette er litt vanskelig. Jeg lurer på, har du noe gjett på hvor dette kan være? Skal vi se, kan vi bevege oss litt kjappere til den andre veien? MPH, miles per hour. Da er det trolig ikke Europa. Ikke Europa. Kanskje det her er et eller annet sted. Desember 13. i andre, 2 til 6 PM. Så 2 til 6 på dagen / kvelden. Dette er et veldig vanskelig sted å finne ut av. Hva er dette for noe? Er det en gressklipper, tro? Så man kan kjøre og klippe gresset? Kanskje? Jeg tror vi gjetter nå. Jeg er usikker på hvor mange som har MPH, miles per hour. Men jeg vet at USA har det. Men så står det Xing på skiltet der. Så det får meg til å tenke. Kanskje det er noen som bruker mye engelsk, som er litt i nærheten av Kina. For eksempel Thailand. Kanskje Thailand. Men da igjen, dette ser ikke ut som om det er langt sør. Dette ser ut som det er litt lenger nord et eller annet sted. Så jeg lurer på om jeg faktisk har lyst til å gjette USA eller Kanada. Det føles ut som det kan være litt nord i USA, eller kanskje i Kanada. Bare for å gå litt kjappere videre med gjettingen, så velger vi sør i Kanada. Ok, det var langt, langt sør i Amerika. Så dette er Kanada, Amerika. Amerika eller USA. Så plassen var i Louisiana. Så jeg skulle kanskje ha gjettet rundt her. Jeg synes trærne, alle de grønne trærne, så litt grann mer ut som om det kunne vært lenger nord enn så langt sør i USA. Men da får vi gå videre. Hvor er vi nå, tro? Dette var et fint sted. Her er det veldig fin gressplen, også et fint hus. Hus laget av stein. Og så har de en fin pipe. Så dette er en pipe. Så kommer det røyk ut her. Skal vi se. Det første jeg tenker er at kanskje vi er i Amerika igjen.
Men det er litt vanskelig å si. Her er det 2 trær ved inngangen. South Fork. Ok. Så det er noe sted som bruker engelsk. Er det mulig å lese dette, tro? Mary et eller annet. En liten hvit postkasse. Så ser at været er veldig fint. Det er masse sol, og det ser varmt og godt ut. Og her står det en rød bil parkert. Rød bil parkert. Skal vi se. Oi, der var det noe. MPH. Ok, så vi er fortsatt i miles per hour. Skal vi se. Vel, første tanken min var kanskje USA igjen. Det ser også litt ut som USA. Dette var en veldig fin, søt, liten brønn. Så det er en brønn. Kan hente vann fra brønnen. Lurer på, er dette Amerika, tro? Det føles ut som det kan være Amerika. Skal vi se. Jeg lurer på, har du noen tanker på hva det her kan være? Vi får ta en titt rundt og se om vi klarer å finne ut hvor vi er. Woodland Inn, Bar and Lounge, established 1941. Ok, så det her er en bar, og her er det 1, 2, 3 biler parkert. En hvit bil, en brun bil, og en svart bil. Vel, og en lastebil. Det her føles ut som om det er Amerika. Hva synes du? Jeg tror vi gjetter Amerika for denne. Jeg har litt på følelsen at det er sør-øst i Amerika. Faktisk noe rundt her. Så vi prøver å gjette. Ok, det var ganske nærme denne gangen. Så vi var bare et par stater unna. Vi plasserte den rundt Georgia, og der har vi Tennessee, og der har vi Kentucky. Så vi var ikke veldig langt unna. Ok, da er det slutten på denne episoden. Tenkte det passet fint å gjette 3 ganger, og se hva dere syns om sånn her type video. Jeg håper det var gøy, og så ses vi i neste. Ha det bra.